god dag igjen. Fredrik her igjen. Her har jeg ordnet pakket rundt 2500 kroner. Da får du veldig mye fyrverkeri for pengene. I batteriutgavene her så har vi startet med en Absolute Mix. Som jeg nevnt tidligere, så er det et veldig bra batteri. Et high-tech batteri med masse fine forskjellige farger og litt smell. Xeroxen, her får du et batteri som det litt større stjerne på. Det litt smell. Det et veldig bra batteri. Veldig fin oppvarmingsbatteri. Og så kommer vi med noe mer moro. Boom Festival. Dette her noe som heter rakettbatterier. Dette et batteri som har tatt over for selve gamle raketten. Her får du det ordentlig kadrønne du må ha i magen. For at du skal være klar for å dra klokka 12. Et kjempebra batteri. Skikkelig smell. Mye bra farger. Her sånn har vi... Jeg mener at det det råeste batteriet du har hos Lea. Som du kan handle uten glass og firekurs. Her det et batteri med store stjerner, gode smell, helt OK varighet. Du får veldig mye batteri for pengene her også. Dette et batteri som du kan få ordnet madame 9 i kveld. Og så har jeg ordnet noe vi kan ha litt å tenne på. Så en familiepakke som heter Champ 2.0. Det en familiepakke med et batteri som nesten tilsvarende Absolute Mixen, men den har litt mer gullaktige farger på seg. Og her har du to små oppvarmingsbatterier som knallgode. Veldig mye av forskjellige her som moro å stå og tenne opp med. Veldig mye moro før klokka 12. Og det mest normalt, det 5-3 monster. Det bare enkeltvis skudd på festival. Det kjempe moro. Husk sikkerhetsbriller og tennstav.